alleine. Dine lette steg helt enkelt nok. For deg som gjør at det vil gå i lager med deg. I lager med deg. I lager med deg. Oh, i lager med deg. Så fast bestemt om hvor vi skal gå. Alder flau og forvirra, bare helt din egen. Og jeg kunne sagt nei, men veit at noe mer i livet står. Det er ikke helt fair. På at vi skal bli helbilisert en gang. Det er like mye bær, altså. Aslaug Haugen har en blomme i livets blomsterbed. Det er en ære å bli helbilisert. Skikkelig stas. Når han sa hvilken låt han skulle gjøre, så var jeg veldig sånn, ok, det skjønner jeg, på en måte. Og begynte å glede meg til koringene. Wow. Jeg vil si tusen takk for dette.